Men du, Åge, den der nasjonalsongen er, den er fin, den. Men den finske nasjonalsongen er vakrere. Men hva med Norges nasjonalrett og Grandiosa? Grandiosa er godt, men finsk rugbrød, Erik, er mye sunnere. Jo, fast ni har jo oppfunnet ost til det. Men det er fiskersakser i alle norske heimer. Hva med fiskpuddingen? Grashoppebrød er finsk innovasjon på sitt aller beste. Men hva med takofredag da? Det er en fin tradisjon. Det måtte da være lørdagsbadstu. Badstu, ja. Men det finnes ingen bedre tradisjon enn 17. mai. Men restaurantdagen er en finske oppfinnelse. Men Hansen, han er jo kjent overalt. Men Finland har Johan Ieter og Julinsen. Og Petter Nordtav, han er en kjempekar. I alle fall så liker han å egle svenskene. Ja, det har vi til sammen. Erik, i år så ble Finland kåret til verdens lykkeligste land. Vi har jo faktisk også Nobels fredspris. Det finnes bare en Matti Ahti, sa vi. Men vi har jo oljen. Bare se på hvor oljefonden vekser. Tusen sjøer er det Finland som har. Men glem ikke torsken. Kjepphesten, Erik. Norge har også noen rare fenomener. Verdensmesterskap i luftgitar. Tusenvis av tunner. Verdens beste isbryter. Norwegian. Finne. Freya. Fatse. Grieg. Sibelius. Pergunt. Kallevala. Erland Loe. Alvar Aalto. Marius Genser. Minna Parvika. Jeg tror vi tar over nå. Det ble vel uavgjort.